Ja, da er vi direkte inne fra fjellstua. Jeg mener gasskastua i Indre Troms. Og vi har en plan for dagen. Og det er å unngå det jævla hundelyder først og fremst. Vi søker ro i fjellet. Men hva faen skjer? Jo, bare hører sånn. På tur over gasskass. Vi er med av Rikke bare på en kort tur. Ja.
spille akkurat nå. Se, Herr Gunnar. Filmer vi videoer?